New York, januar 1898. Redaktøren av New York Herald, William Randolph Hearst, får et telegram inn fra Cuba. Han har sendt illustratøren Frederick Remington ned dit for å dekke uroa på øya, der folket har gjort opprør mot det spanske koloniveldet. Hearst har brukt avisa si aktivt hele høsten til å agitere for at USA skal gå til krig mot Spania. Men Remingtons telegram til Hearst melder bare: «Her er det ingenting å melde. Ingen krig.» Svaret Hearst ga har gått over i historia. «Ikke reis. Skaff billetta, så skal jeg ordne krigen.» Tre veker etter eksploderte fyrkjelen på skipet USS Maine. Dette var nett det påskuddet USA hadde bruk for, og det ble erklært krig mot Spania. Ønsket om å påvirke opinionen dukket opp i og med de første demokratiske statsdanningene i det gamle Aten og det gamle Roma. I Roma skilte de mellom det folkevalgte senatet og mobben eller plepsen. Dyktige politikere forsto med tida hvor viktig det var å kunne utnytte mobben til egen fordel. Satirikeren Juvenal sa det slik: «Alt for lenge siden har folket sagt fra seg pliktene sine. Folket, som før hadde ansvar for alle verv, held seg nå i taume og bare opptekne av to ting: brød og sirkus.» Da William Shakespeare skrev skuespillet om drapet på Julius Caesar, bygde han på historikeren Plutark. I denne scenen ser vi hvordan Marcus Antonius egger opp folket for å vinne fram i saken mot de som drap Julius Caesar. Synet på opinionsdanning, manipulasjon eller folkeopplysning var det sentrale spørsmålet i all demokratisk utvikling. Den industrielle revolusjonen tok til i Storbritannia i 1750 og kastet om på ganske mange tradisjonelle samfunnsstrukturer. Ny industri trong store fabrikkeininger. Først ute var vevnads- og ullindustrien gjennom oppfinningen av Spinning Jenny. Det var sterk bruk for ny arbeidskraft, og folk ble samlet i store fabrikker. Dampmaskiner, en teknologisk nyvinning, ble sentral i kraftproduksjonen. Og Storbritannia utnyttet de store kålreservene som lå under jorda. Men folk protesterte. Ludistrøsla gikk til aksjon for å knuse de nye maskinene kring 1800. De var inspirert av den halvmytiske figuren Kaptein Ludd, eller Edward Ludlen. Den industrielle revolusjonen førte også til stor fattigdom og sosial utbytting og nau.
De foretok filantropen Robert Owen tillegg til ordet for 8-timersdag og utdanning av de armeste klassene. Det var dette Arnold Toynbee senere kallet filantropens kjærleiksgjerning. Senere skulle Karl Marx studere nærere sambandet mellom arbeid og kapital og drøfte videre Robert Owens utdanningstanke. Michael Faradays oppdaging av elektromagnetiske krefter, som la grunnlaget for konstruksjonen av en dynamo og senere en elektrisk motor, skapte bakgrunn for den andre industrielle revolusjonen. I denne fasen som skjøt fart etter 1850, tok olja over for kål som viktigste drivstoff. Og de førende landene i denne fasen var Tyskland og ikke minst USA. En ung nasjon med store ressurser å utnytte. Et land med store avstander der det var viktig å få bygd ut samferdsel, og til dette trengte det solid med arbeidskraft. Mange tusen mennesker tok arbeid langs jernbanelinjene. Og for å få nok arbeidskraft, oppmoa staten til migrasjon og innvandring. Dette ble støttet av de store jernbanebaronene. Nå skal vi snakke litt om deg. John D. Rockefeller begynte som bokhandler i Cleveland og kjøpte det første oljeraffineriet sitt i 1862. I 1870 skipet han Standard Oil of Ohio og gjorde lønnlige avtaler slik at olja hans kunne fraktes på jernbane, noe som gav han god rabatt. Dette drev konkurrentene hans ut av forretninga, og i 1899 hadde han en formue på om lag 200 millioner dollar. Jay Gould kom fra fattige kår, og han bygde opp formuen sin gjennom aksjemanipulasjon, spekulasjon og smøring, og helt full kontroll med det sørvestre jernbanenettverket i landet. Han for så hardt fram mot fagrørsla i USA at de hatet han for det, og han skrøt av at han kunne hyre inn halvparten av arbeiderklassa i landet til å ta livet av den andre halvparten. J.P. Morgan var son av en bankmann og selgte jernbaneaksjer for god provisjon. Morgan hadde bygd opp formuen sin mellom annet på våpenhandel under den amerikanske borgerkrigen. Kring 1900 hadde J.P. Morgan kontroll med halvparten av alt som fanns av jernbanenettverk i USA. Andrew Carnegie begynte som telegraflærling, men kom til å bli den store stålmagnaten i USA. Kring 1880 produserte han 10 000 tonn stål i måneden, en viktig råvare i den amerikanske jernbaneutbyggingen. I 1900 selgte han hele foretaket sitt til Morgan for god fortjeneste. George Pullman var nok en jernbanebaron. Han hadde mellom annet spesialisert seg på sovevogner. Han er nok mest kjent for å ha slått ned streiken i 1894 med hard hand, og med hjelp fra presidentens føderale politi. Disse mennene var del av en forretningsstand som ble kallet «De 400», eller «Røvarbaronene». Den samlet kapitalinntjeningen deres var så stor at de snart fikk interesse av å ha kontroll med de amerikanske styresmaktene og presidenten selv. Og ikke minst med den amerikanske opinionen. Historikeren Howard Zinn formulerte dette slik. Kontroll i en moderne tid krev mer enn makt, mer enn lov. Han krev at et folk som er farlig fortettet i byer og fabrikker, med liv som er fylt av grunner til opprør, får den lærdomen at alt er som det skal. Og dermed fortalte skolen, kyrkja og den folkelige litteraturen at rikdom var et teiken på overtak,
og at fattigdom var et tegn på at en var mislykka, og at den eneste vegen opp for en fattig var å kravle seg opp til de rike strekker gjennom uvanlig egeninnsats og uvanlig hell. Utbyggingen av jernbanen ble viktig for distribusjon av trykksaker, aviser, tidsskrifter og skjønnlitteratur. Men alt dette ble tilpasset marknaden. American News Company ble stiftet i 1864 av pressemannen Sinclair Tusey. Som Rockefeller hadde han begynt i bokhalderfaget, men ble snart journalist. Og fra basen sin i New England opprettet han snart et avisimperium som distribuerte langs jernbanelinjene. Tusey så marknadsverdien i den nye og økende lesekunnskapen, og arbeidet aktivt for å skaffe litteratur til arbeidsfolk. Men litteraturen han distribuerte var av det lettere underholdende slaget. Tusey stilte seg på samme side som de 400, og så med motvilje på de gryende arbeiderkampene. Han agiterte mot streik, og mente de ikke var til beste for forbrukerne. Han tenkte liberalistisk, og arbeidet ut fra tanken om at bøker var vare som andre varer, og disse skulle en distribuere fritt etter samme taksering som annen forbruksvare og manufaktur. Da han døde i 1887, hadde han grunnlagt det første store amerikanske presseimperiet, som avgrenet seg og helt fram helt til 1956. Tuseys syn på litteratur og filosofien som drev han ble delt av andre. Joseph Pulitzer var son av en ungarsk-jødisk migrant, og hadde en variert arbeidsbakgrunn. Med tida forsto han at det var penger å tjene på journalistikk, noe han syntes seg å ha særlig teft for. Han ble avisredaktør i 1872, og tok på seg rollen som forkjemper for vanlige folk. I 1883 kjøpte han avisa New York World av Jay Gould, og la grunnlaget for en ny form for oppsøkende journalistikk. For å få avisa til å selge, la Pulitzer vekt på sensasjon, skandale og oppdikta historier. Den norske journalisten Helge Krogh kommenterte denne utviklinga i 1919 i et satirisk skuespill, Det store vi. Skrøpelig det siste, han beklager seg sterkt. Ja, hva ville jeg skal gjøre? Ingen gasjer, ingen disiplin. Avisen er slett. Og det er meg som skal skaffe avisen annonser. Folk averterer ikke igjen. Dårlig avis. Dårlig? Vi har da flere gode... Artikler? Ja. Hvem faen tror du leser artikler? Jo. Jo, hvis de har gode navn under. Lekre navn med fete typer. Men det er nesten det er dyrt. Det koster penger. Penger, ja. Folk liker å lese store navn. De leser dem flere ganger, og til slutt så tror de at de har lest artiklen. Så går du ut på gaten, møter folk, og så sier de, si meg, har de lest den artiklen i dagen i dag? Ikke det, den må de lese, for den er faen så god. Se det. Det er reklame. Da strømmer annonsene inn. Men anonyme artikler. Ledere. Gud bevare oss for ledere. Men sier de. Når vi ikke har råd til å kjøpe navn, så får vi finne en annen vei til publikums såkalte hjerte. Nyheter! Noe det er smellig. Ja, hvordan vil de vi skal skaffe nyheter? Jeg er jo bundet til kontoret her. De som dudde til reportasje. De er jo gått fra oss. Ja, så får de lage nyheter da. Hva er det de journalist for? Veldige overskrifter. Og så noen små notiser, litt petit, noe lekkert og forblommet, noe pirrende, noe som kan kile folk litt. Navn nå da, forsiktig anbrakt, skulle ikke skade. Vi er da ikke noe skandaleblad. Skandaleblad, hvem har sagt det? Jeg syntes de sa at vi skulle nevne navn slik at... De misforstår, Arnesen, de misforstår. Nei, man må ikke gå over streken. Tett opp til, men ikke over. Det er farlig her i landet. Nevne navn, sier de. Jo, hvis de endelig vil, så har ikke jeg en humote, men forsiktig, Arnesen, ikke de... I 1895
lanserte Pulitzer den første avistegneseriefiguren, The Yellow Kid, eller Den gule gutten. Trykkfargen på den gule nattskjorta han alltid var tegnet med var så sterk at han ble smurt utover hele avisa, som dermed fikk den samme gule fargen. Fra dette fikk avisene nevninga gul presse, og skandalejournalistikken ble kallet gul journalistikk. Utover på 1890-tallet kom Pulitzer til å stå i knivskarp konkurranse med William Randolph Hearst, en annen avisredaktør som slåss om det samme publikummet på den samme marknaden. De to kom til å standardisere avisjournalistikken på dette feltet i åra etter. Hearst overlevde Pulitzer og bygde med tida opp verdens største avisimperium, og han ble en av verdens rikeste menn for si tid. I dag er det naturlig å sammenlikne han med aviskonger som Rupert Murdoch. Den propagandistiske mediestilen i disse avisene spreide seg og ble teken opp i Storbritannia, der Daily Mail kom til om lag på samme tid. Samme året som Den gule gutten kom på trykk første gang, og dermed gav støyten til den moderne tegneserien, ble Ingeborg Refling Hagen født i Hedmarksbygda Tangen ved Mjøsa. Neste gang skal vi se nærere på utviklinga av den folkelige litteraturen. Penny Dreadfuls, Dime Novels, Pulp Magasin og endelig seriehefter. I tillegg skal vi se litt på hvordan Tusis American News Company ble opphavet til det ene av to store tegneseriehus i USA, Marvel Comics.